Nå er den i sitt ess. I dag skal vi ha en morgenøkt på ski med ulike elementer. Jeg har lyst til å lære deg hvordan man kan trene styrke på ski, for eksempel. Kondisjonsbiten kommer åpenbart inn i bildet. Teknikk har jeg ikke peiling på. Jeg vet ikke om de i det hele tatt klarer å bevege seg eller få på skia. Så jeg tror dette blir en spennende variant av en morgenøkt. Tanken og ideen er at vi forsøker å ta på oss skiutstyret etter beste evne. Og så har jeg plassert ut fire oransje staver. Det er en liten runde. Den lille runden skal dere bevege dere rundt fra start. Da får jeg et bittelitt inntrykk av hvor landet ligger, sånn skiferdighetsmessig. Og så skal vi over på litt mer tekniske varianter etter hvert. Martin er liksom en type som liker å være steder hvor han vet han er god. Så jeg ser det på det. Hele Martin utstråler jo nå at nå skal han kose seg. Hei, jeg kan ingenting, jeg. Hjelp, eller hvordan? Er det bare sånn klikk rett ned? For jeg, er det... Du trenger ikke le av det. Er det sånn klikk rett nedpå? Nei. Nei. Vis meg. Jo, det var det. Nei. Men du får ikke noe hjelp i hele tatt. Han bare står og ler. Vi har jo en øvelse i lagret som heter 30 km med skibytte. Da må du jo bæske skibytte selv. Også. Jeg klarte å klikke det nedpå, ja. Det gikk fint, ja. Jeg skal si fra deg at jeg trenger hjelp, ja. Så det er så bra at vi får assistanse og hjelp til ting vi ikke kan. Det liker jeg kjempegodt. Jeg følger etter Anette nummer, for hun har funnet marsfarten. Anette har nok vært på ski ditt, ser jeg. De andre har ikke vært på ski på 10 år, tenker jeg. Dennis har sett på TV hvordan man staker. Så han prøver å gjøre sånn som de på TV gjør. Anna-Lisa gjør bare sånn som de foran. Dette er ikke gærent, Anette. Du har gått litt på ski. Hæ? Du har gått litt på ski. Jeg har gått litt fra jeg var liten, ja. Se på det der, da. Det der er helt sykehus. Det er som å se et romvesen i en actionfilm. Det er godt å vite hva man aldri blir selv. Ja, ja. Tenker jeg. Ok, det vi nå skal gjøre, vi går fra den staven der til den staven som er 100 meter på andre siden. Bort dit skal vi kun stake. Det er kun lov til å bruke armene i stakebevegelsen. Går vi dit, flytter oss over på andre siden av løypa, går tilbake igjen, og så går vi frem og tilbake en del ganger, kun staking. 3, 2, 1, og kjør, Christer. Kun staking. Kom opp. Herlig. Bruk armene, bruk magen. Jeg snur på en graciøs måte, faen. Hei. Herregud. De går så lett i forhold til meg. Jeg har ikke... Jeg har balanse til en full sjømann. Det kommer en tulling der. Så lenge jeg bare kan stå balansert og egentlig bare gjøre sånn, det er en øvelse jeg er vant til å gjøre. Kondisen er ganske grei, men teknikk... Fy faen, jeg er dårlig. Ok, det var første armøvelse, folkens. Neste armøvelse, bittelitt mer utfordrende. Nå skal vi gå diagonalgang, men vi skal ikke bruke beina. Det vil si at vi skal bruke armene som om vi går diagonalgang. Men vi skal stå stille med beina. Kjør på. Herregud. Stå stille med beina. Der, ja. Oi, der. Sånn, ja. Sånn, ja. Bra. Og jobbe. Jobbe med armene. Sånn, ja. Herlig. Det er jo litt latterlig at jeg prøver å vise meg litt frem for Martin. Og rette meg opp i ryggen og ut med rumpa og ja. Ah, kom an da. Stramme magen. Stramme armene. For jeg er ganske sikker på at han ikke var videre imponert over skiteknikken. Men jeg prøvde hvertfall så godt jeg kunne da. Ja, bra, Nette. Litt for dårlig nå, føler jeg. Søren, det var tungt. Nå merker man det greit. Fy faen! Kom opp! Altså. Ah, det brenner! Det brenner i armer. Lord! Christer og Anna-Lisa er ett lag. Anette og Stian, og jeg og Dennis. Første runde, fullt skiutstyr. Andre runde, legger fra oss én stav. Tredje runde, legger fra oss begge stavene. Fjerde runde, legger fra oss én ski.
femte runde legger fra oss begge skia. Ja. Så det er litt sånn Special Olympics, bare 16-ukers versjon. Riktig. Ok, 3, 2, 1, kjør! Kom igjen! Herlig bra, Mette! Opp med deg igjen! Kom der, ditt store! Kom så mange, ass. Det er bra, det er flere fall her, Mette, du tar! Kom igjen, Mette! Merker at jeg knuser de andre på tempo. Og så slår jeg. Nå treffer jeg ikke. Så jeg tryner jo. Og der er Lisa i gang. Og der er Stian. Nei, jeg er Martin. Ja. Og der er Stian. Kom igjen. Det er bra, Stian. Kom igjen, da. Kom igjen. Kom igjen. Snu akkurat! Snu akkurat! Wow! Det var høyt tempo! Nå kom jeg! Nå, du har blitt lei! Kristian, jeg må gå da! Må gå da! Må gå da! Så en dag. Er det noe? Ikke sant? Nå må vi legge på en stav. Du skal ha en stav. Å ja, du skal ha en ting om gangen. Du kjører dobbelt handicap, du da. Nei, ikke noe stress. Det er bra jobba, Mette! Bra sving! Kom igjen, Dennis! Kom igjen, Mette! Oi, oi, oi! Overlegg i ledelse! Jeg er ikke så veldig glad i konkurranser, for da jeg blir så stresset. Men jeg tror jeg begynner å bli litt preget av det jeg holder på med. Hvem hadde trodd? Det er bra, Dennis! Du har kontroll! Kom igjen! Ta den igjen nå! Ta den igjen nå! Kom igjen! Herlig! Du er helt ro! Du er helt ro! Det blir ekstra gøy da, for å løpe ved siden av Martin. Og ved siden av Staceman, for de er jo egentlig liksom også ganske eksplosive. Men at det er liksom Annalisa og dem, det synes jeg er ganske kult. Ja, kom igjen der, Stian! Kom igjen der! Vi kommer igjen der! Kom igjen, Annalisa! Du tar den, du tar den! Vi tar den, Stian! Vi tar den! Helt inn! Og siste runde igjen der, da! Kom igjen, Anne! Jeg har ikke noe mer nå, ass. Jo, jo. En runde igjen. Kom igjen. Vi er straks tilbake. Jeg er lei for å si det, men det var faktisk litt gøy. Bortsett at buksa var på dette meg hele tiden. Tatt meg beltet. Men ja, litt moro er det. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjør! Kjør! Altså, jeg kom i en spurtduell da, mot Martin. Han døtta meg først over målstreken, så jeg tar det som en seier. Jeg gjør det. For en innsats, folkens! Daven! Mye gøy man kan gjøre med de skia. Det var veldig gøy, faktisk. Jeg har blitt så gæren at jeg går og blir så glad for at jeg merker det tar i triceps, for jeg har triceps da, så noen må avlive meg snart, faktisk. Egentlig er det en hatøvelse, men akkurat nå så blir jeg bare happy, for jeg får lagt inn triceps. Ja. Ja, noen må seriøst banke meg opp snart. Det var gøy, folkens. Takk for en strålende. Takk skal du ha.